sehr blass. Was ist mir alles? Ja, wir sind Essen. Okay. Der Mai ist perfekt. Se, kateteret midt inne i livmorhulen, kan du se den, er hvite der. Så legger vi egget bare der. Voilà! Så da. Ser du den lille hvite prikk der? Kan du se den? Det er der egget ligger. Det var perfekt. Biking home. Helt koncentreret. I'm trying not to hit all the bumps in the road. Maybe pregnant. Yay.